La oss si at en gjeng på 6 personer, de har plukket moreller. De har plukket 30 kilo til sammen. Så skal de dele de morellene likt på de 6 personene. Da får vi jo 30 delt på 6, som er 5 kilo hver. Det kan vi skrive opp sånn som det her. Så 30 kilo moreller deles på 6 personer. Og da kan vi skrive, semikolon kanskje. De får 30 delt på 6, er lik 5 kilo hver. Og hvis et annet eksempel kan være, hvis 3 personer har plukket 15 kilo moreller, så kan vi sette opp tilsvarende uttrykk. Så hvis 15 kilo moreller deles på 3 personer, da får de jo 15 delt på 3, som er 5 kilo hver. Så vi ser det blir det samme svaret. Og dette regnestykket, 30 delt på 6, det kan skrives som en brøk. Så 30 delt på 6 her, det går an å skrive det på en annen måte, nemlig som en brøk med 30 i telleren og med 6 i nevneren. Så det å dele et tall på et annet tall, det betyr det samme som denne brøken her, med 30 på toppen og 6 på bunnen. Men vi ser jo at det må være like 15 i telleren og 3 i nevneren her. Og det kan vi se hvis vi utvider den streken her. Så vet vi at hvis vi deler på 2 her, 30 delt på 2 og 6 delt på 2, så får vi jo 15 delt på 3. Eller 15 i telleren og 3 i nevneren. Og det er jo den varianten vi har her. 15 kilo moreller delt på 3 personer. Det er like mye som 30 moreller delt på 6 personer. Så her har vi forkortet denne brøken, 30 delt på 6 til 15 delt på 3, ved å dele på det samme tallet opp og nede. Så en deler både 30 med 2 og 6 med 2. Da kan vi skrive det som 15 delt på 3. Og 15 delt på 3, det er jo stadig lik 5. Så denne brøken her, 15 i telleren og 3 i nevneren, denne brøken er lik 5. Det er det samme tallet, men det er skrevet på en annen måte. Det er skrevet som en brøk. Og et spørsmål er jo nå, hva er det som er lov når det gjelder brøkregning? Det er mye rare ting som er lov å gjøre med brøk, og det er ikke så lett å få full oversikt over alt som er lov. Men jeg tenkte å vise noen av de tingene. Her ser vi at det er lov til å dele opp og nede på det samme tallet. Men la meg vise en kort gjennomgang av noe av det som er lov å gjøre. Jeg trenger litt mer plass her. Altså hvis vi starter bare med tallet 5, det er jo det vi ender på her, så kan vi jo se at jeg er lov til å skrive tallet 5 som en brøk, nemlig å dele på 1. Fordi 5 delt på 1, det er jo lik 5. Så er 5 kilo delt på 1 person, da får den personen alle de 5 kiloene. Så jeg kan skrive et tall som det samme tallet delt på 1. Det vil si 5 i telleren og så et 1-tall i nevneren. Det betyr akkurat det samme. Så jeg har lov til å utvide, jeg har lov til å gange opp og nede i en brøk med det samme tallet. Så hvis jeg ganger 5 her med 3, for eksempel 5 ganger 3, da må jeg gange med 3 nede også, 1 ganger 3. Og da får jeg 15 oppe og 3 nede. Nå har jeg utvidet en brøk, det kalles å utvide og gange opp og nede med det samme tallet. Da ser vi får denne brøken her, som vi jobber med i sted. Jeg har lov til å skrive 15 som 15 ganger 3. Nei, som 3 ganger 5, mener jeg. Det var det jeg skulle gjøre nå. Jeg har lyst til å skrive den som 3 ganger 5. Det er jo lik 15. Og nå er det sånn at jeg har lov til også, la meg beholde 3 ganger 5 i telleren. Jeg har lov til å skrive nevneren. Nå står nevneren i midten her. Jeg har lov til å skrive den litt sånn til høyre. Skrive den bort hit. Det er fortsatt det samme, bare at den er flyttet litt bort.
Og når vi snakker om gange her, når alt er ganga oppe i telleren, så har jeg til og med lov til å skrive, det står 3 ganger 5 her. Men jeg har lov til å ta denne brøkstreken og gjøre den litt kortere, sånn at den kommer bort til å stå kun under femtallet. Det har jeg lov til å gjøre, siden det er gange her. Jeg har ikke lov til å gjøre det når det er pluss. Så den kan jeg kjøre inn sånn. Da får jeg 3 ganger 5 delt på 3. Det er fortsatt det samme, bare skrevet på en annen måte. Og dette tretallet her kan jeg skrive som stort tretall foran. Så jeg kan skrive det som et stort tretall sånn, ganger 5 delt på 3. Så her har vi et tall, 3, tallet 3, ganger med en brøk som er 5/3. Kan gå videre. Og så kan jeg kan bytte rekkefølgen på de to faktorene, faktoren 3 og faktoren 5/3. Så jeg kan skrive det som 5/3 ganger det store tretallet. Det har jeg lov til å gjøre. Og igjen så kan jeg skrive det tretallet som et lite tretall ved å flytte det litt opp. Så jeg beholder 5/3. Så kan jeg skrive gange 3 oppe sånn. Det har jeg lov til å gjøre. Og neste jeg kan gjøre det er ikke noe meningsfylt å gjøre alt det her, men jeg bare viser alle de mulige tingene som er mulig å gjøre med brøk når vi ganger. Så vi kan beholde den brøken her sånn. Og så kan vi utvide denne brøkstreken litt sånn. Og ganger med det tretallet der. Sånn. Jeg bare utvider den brøkstreken sånn. Og den siste ting jeg kan vise på det lille eksempelet her, er at når jeg har en faktor oppe og nede, som er altså et samme faktor oppe og nede, når alt er ganga sammen oppe og nede, så kan jeg forkorte. Kan forkorte den treeren mot den treeren der, for å stå igjen med 5. Så alt det her er lik 5. Det er bare skrevet på forskjellige måter. La meg vise noen forkortingseksempler. Det å forkorte en brøk. Så ja, hva skal jeg starte med, tro? La meg starte med brøken der det står 18 i telleren og 30 i nevneren. Denne brøken kan forkortes. Vi ser at både telleren og nevneren er partall. Så det vil si at jeg vet at jeg kan dele opp og nede på 2. Så la meg prøve på det. Så jeg tar 18 delt på 2. Og 30 delt på 2. Og 18 delt på 2, det er jo 9. Og 30 delt på 2, det er 15. Og 9, det kan deles på 3, og 15 kan deles på 3. Så jeg kan dele på 3 opp og nede. Kan skrive del på 3 her, og del på 3. Da får jeg 9 delt på 3, det er 3. Og 15 delt på 3, det er 5. Og nå kan jeg ikke forkorte lenger. Nå har jeg vist at 18 delt på 30, det er det samme som 3 delt på 5. Ved å forkorte brøk, ved å dele opp og nede i brøken på samme tall. La meg vise et eksempel til med forkorting. 96 delt på 112. Litt større tall her. Men la meg prøve med å forkorte ved å dele på 2 igjen. Nå ser jeg igjen at det er to partall her. Oi. Så jeg skriver 96 delt på 2 og 112 delt på 2. 96 delt på 2, det er jo altså 90 delt på 2, det er 45. 6 delt på 2 er 3. Så det må være 45 pluss 3, som er 48. Og 112 delt på 2, det er 100 delt på 2 er 50. 12 delt på 2 er 6, så det må være 56 her. Så ser jeg at oi, jeg har fått to partall igjen, så jeg kan dele på 2 en gang til. Og 48 delt på 2, det er 24. 56 delt på 2, det er jo 50 delt på 2 er 25. 6 delt på 2 er 3, så det blir 28. Enda en gang så har jeg to partall. Så jeg kan dele på 2 igjen. 24 delt på 2, det er 12. Og 28 delt på 2, det er 14. Enda en gang så har jeg fått to partall. Så jeg kjører videre, deler på 2 opp og nede.
12 delt på 2, det er 6. Og 14 delt på 2, det er 7. Og nå stopper det opp. Nå har jeg forkortet 9612 deler til 67 deler. Og det er nøyaktig det samme tallet. Det er bare skrevet på en annen måte. Utviding. Å utvide en brøk, det er det motsatte av å forkorte den. I stedet for å dele opp og ned med samme tall, så ganger jeg opp og ned med samme tall. Så en oppgave kunne være skriv som 6 deler, kolon, og så står brøken 1 tredjedel. Så jeg skal skrive denne brøken på en annen måte, slik at det står 6 i nevneren i stedet for 3. Jeg vet at 3 ganger 2 er 6, så hvis jeg ganger opp og ned med 2, 3 ganger 2 nede og 1 ganger 2 oppe, så ja, la meg skrive det om igjen, slik at det er lettere å se etterpå hva jeg har gjort. Så jeg tar 3 ganger 2 og 1 ganger 2, sånn, og da får jeg 2 sjettedeler. Nå har jeg utvidet brøken 1 tredjedel, skrevet den som 2 sjettedeler. For jeg skulle skrive denne brøken med, som sjettedeler, eller 6 deler. En annen oppgave, skriv som 14 deler, 3 delt på 2, og så nå er målet å få 14 i nevneren. Så nå må jeg spørre meg selv, hva må jeg gange 2 med for å få 14? Og det er jo 7. Så hvis jeg tar og ganger med 7 opp og nede, er nødt til å gange opp og nede med samme tall. Målet mitt er å få 14 i nevneren. Så jeg får 14 i nevneren ved å gange med 7 nede. Men da må jeg gange med 7 oppe. Og 3 ganger 7 oppe, det blir vel 21. Og nede så får jeg da 14. Så 3 delt på 2 er det samme som 21 delt på 14. Tar en oppgave til. En litt større oppgave. Skriv som 160 deler. Her har jeg 1 delt på 40. Nå er målet mitt å få 160 i nevneren. Litt vanskelig kanskje, men også, jeg vet at 4 ganger 4 er 16, og da må vel 4 ganger 40 være 160. Så jeg kan gange opp og ned med 4. Det er ikke så lett hver gang å se hva en kan gange opp og ned med. Det er sant, men det er øvelse å finne ut av hva en kan gange opp og ned med for å få et ønsket tall i nevneren. Så 1 ganger 4 i telleren, det er 4. Og 4 ganger 4, det er 16. Ganger 10, det er 160.